Det å komme, nå har vi vært på treningscup. Hvordan var det første løp? Det var veldig kjekt å være med alle spillerne igjen etter en uke uten. Og det så veldig fint trøkk og god start på uken i hvert fall. Det har vært, som du sier, ikke treningscup forrige uke, som var det på igjen, og det har vært litt av og på. Hvordan føler du det? Det er selvfølgelig litt kjipt å ikke kunne være med jenten hele tiden, men vi er veldig flinke med egen trening og har et digitalt løp der sammen. Men selvfølgelig skulle vi ønske det var fotball hele tiden, så vi får håpe det var en stor fotball. I fjor fikk de ikke lov til å trene, andre lag fikk ikke lov til å trene. Hvordan var det? Nei, da gikk vi lenge uten i forhold til nå. Så det begynner å bli en stund siden, men det var kjipt da. Men det er selvfølgelig gleden stor da når man får komme med jentene og spille fotball. Nå får du spille med A-laget og trene med A-laget. Hvordan er det? Nei, det er veldig kjekt. Det er veldig godt lag, og det er veldig gøy å være med på det høyeste nivået som det er i Norge, og spille og trene disse jentene. Så jeg gleder meg stort i sesongen. Sesongen, ja, den kommer forhåpentligvis. Nå er det lørdagen første treningskamp. Dere har forhåpentligvis 5 treningskamper foran dere. Hvordan ser du for deg den perioden? Nei, jeg håper vi får utnytte teamet godt og spille noen gode kamper inn mot seriestart, så er det viktigste. Også vi bare jobbe på fokus på det vi skal, og det å bli klart til sesongen. Sesongen er jo klart, og plassen og holdplassen i toppserien. Hvordan skal dere gjøre det i år for å til det som skjedde i fjor? Har du noen tanker om det? Ja, det er selvfølgelig å ha ambisjonene litt høyere og ta kamp for kamp, men selvfølgelig så vil jo vi ikke ligge i bunnen, og vi vil jo ligge litt senere oppi. Litt om gruppa. Nå er det jo litt andre mennesker med litt andre folk både inn- og utlandet, og folk fra Sandviken som trener bak deg. Tenker du om det? Nei, altså det har vært litt endringer noen år i gruppen i forhold til gruppen, men vi er veldig mange kjekke jenter her, og vi er blitt en veldig god gruppe. Det er egentlig fint å ha litt forskjellige kulturer som kommer inn i gruppe, så kan vi lære mye og bli godt kjent med mange mennesker. Det er litt gøy å trene at Sandviken trener bak her også. Ja, vi håper det blir bra, og så håper vi ser deg ut på der også. Ja, tusen takk.